Det gamle posthuset var en del av husene som lå samlet på tunet til Narvikgården. Tunet lå omtrent bak kontorbygget til LKAB. Under det engelske anlegget ble husene til Narvikgården overtatt av nye eiere. Den lille bua som skulle bli posthus fungerte som bolig for den engelske lokomotivføreren Futter. Noen år senere, etter at det engelske anlegget gikk konkurs i 1889, ble postkontoret flyttet til bua Futter hadde holdt hus i. Fra 1893 til 1899 tjente bua som posthus. Etter 1899 ble postkontoret flyttet opp til byen, og etter dette fikk bua navnet Det gamle posthuset. Da posten flyttet ut, ble bua igjen brukt til bolig. En tegning fra 1908 viser de to rommene avmerket som stue og kjøkken. På 1920- og 1930-tallet ble bua brukt som hønse- og grisehus. Det finnes ingen kilder på når tanken om å ta vare på bua som et historisk minne ble til. Det gamle posthuset ble trolig revet på 1950-tallet i forbindelse med byggingen av kontorbygget til LKAB. Materialene ble lagret på LKAB, som Ofoten Museum overtok ansvaret for etter etableringen i 1981. I 1991 inngikk museet en avtale med tømreravdelingen på voksenopplæringen om restaurering av bua. Med stor innsats fra lærere og elever ble posthuset bygd opp igjen. Posthuset ble først plassert på parkalltaket, og i 1997 ble det flyttet til dagens tomt.